get 1 minute? Karsten, what percent was that? What percent average? No, I see always people talking about 80-90%, but if you really look at the percentage, it's probably pretty close to 100 for the most of us, but it felt quite easy, and that's the most important thing. Was that second hurdle on this thing? It was a bigger problem for the hurdle than it was for me. For min del så er det ikke så nei, så hadde jeg hatt noe som jeg skulle få springe hit ganske chill, og så ser jeg på siden at det to stykker som bare springer ut av skinnet sitt, og det må jo bare jeg også fortsette. Han ung, han springer dritbra, og som sagt, 4 meter hekk er en grein som virker til å komme for å bli. Skjønte du at det gikk så fort? Nei, jeg håpet egentlig det gikk saktere, men det er jo så litt bra da, at man prøver å kjøre litt halv safe, men fortsatt får bra tid. How could we expect in the final? Pretty fast, I think.